Thymus, milten og et nettverk av lymfårer og knuter utgjør til sammen lymfesystemet. Lymfesystemet beskytter kroppen ved å fjerne patogener, altså faktorer som kan utløse sykelige prosesser i kroppen, for eksempel bakterier og virus. Vev i kroppen vår omgitt av lymfårer og kapillærer av sirkulasjonssystemet. Når vann og andre stoffer utveksles mellom vev og blodstrøm, havner uønskede substanser inn i nettverket av lymfårer og transporteres videre til nærmeste lymfeknute. Grupper av lymfeknuter finnes i aksillen eller armhulen, i lysken, halsen og ved tarmene. Disse knutene som kontrollposter fylt med lymfocytter, the big guns i immunforsvaret. De overvåker og eliminerer inntrengere. Ren lymfatisk væske føres tilbake i sirkulasjonen i de store venene nær hjertet.